Eminente partisekretær, dirigenter, men aller viktigst, kjære landsmøte. Det er mange kloke Martiner, og i tilfeldig rekkefølge. Martin Kolberg, Martin Henriksen, Martin Tranmæl, men ikke minst Martin Luther King. Martin Luther King sa i 1963, «Jeg har en drøm om at sønner av tidligere slaver og sønner av tidligere slaveeiere vil kunne sitte sammen rundt brorskapets bord på Georgias røde høyder. Jeg har en drøm om at det en dag nede i Alabama med sine ondsinnede rasister og en guvernør som har munnen full av ord om særordninger og begrensninger, at det der nede i Alabama vil komme en dag da små svarte gutter og svarte jenter vil kunne gå hånd i hånd med små hvite gutter og hvite jenter som søstre og brødre. Hånd i hånd. Sammen, trygghet i fellesskapet, trygghet for fremtiden, hele folket, by og land, partifeller. Jeg så vanvittig klar for valgkampen. Jeg gleder meg til å banke på flere tusen dører i Telemark. For vi har det beste budskapet. Vi ikke for folk flest. Vi folk flest, der alle skal med. Vi har lært av Martin Luther King. Vi har lært av Obama. Vi skal mobilisere enda mer, enda flere. Vi skal starte en grasrotkampanje. For kjære kamerater, grasrota nøkkelen. Grasrota fundamentet, grunnpilaren, vårt grunnfjell. Vi som sitter her det nærmeste vi i det kongelige norske Arbeiderpartiet kommer vår representative grasrot. Saken om olje i Lofoten og Vesterålen av nasjonal betydning. Det den viktigste miljøpolitiske beslutningen som skal fattes på mange år. Den saken, den skal vi delegere fra vår største nasjonale politiske workshop til 61, forhåpentligvis noen flere etter valget, men dog 61 topptunge stortingspolitikere. I all ydmykhet, det ikke mye grasrotkampanje over det. Martin sa det i går, Kolberg ikke Luther King. Organisasjonen partiet. Det beste argumentet for å delegere behandlingen av olje i nord at man skal behandle forvaltningsplanen 2010. Noe som skal tilegne oss mer kunnskap. Kjære Jens, kjære Helga og mest sannsynlig kjære Raimond. Jeg vil også ha den kompetansen. Jeg vil ha muligheten til å endre oppfatning etter å ha tilegnet meg mer kunnskap. Jeg vil at min mening skal bety noe, og ikke minst jeg vil at jeg og mine 299 meddelegater skal ta denne beslutningen i denne sal sammen. For som landsmoder Gro sa det, det typisk norsk å være god, og som valgkampsekretær Odin nå sier det, det typisk Arbeiderpartiet å være best. Takk for meg.